Strømsgodsets Knoll og Tott, er det en hedersbetegnelse? Ja, det må jo være det. Hvis det er med oss, så må det være noe positivt. Ja, selvfølgelig. Det er vel Glenn Andersen du har hørt herfra, eller? Ja, nei, vi er mye sammen på fritiden og har det gøy på banen. Og sånn er det. Knoll og Tott. Nå går det rykter om at dere to skal flytte sammen. Jeg mente jeg så deg med ung dame i forrige sesong. Ja, hun er fortsatt ung. Fortsatt sammen med hun, men vi har planer om å flytte sammen, jeg og Ola. Så er du skeptisk til meg siden du ikke har sett min dame, eller? Ja, ok. Ola er veldig sugen på å flytte inn sammen med meg, merker jeg. Så det må jo gjøre han fornøyd. Men du, hva er baktanken bak det? At dere skal flytte... Nei, det blir jo bare for å skape helt helvete, egentlig. Nei, vi trives sammen og har det bra sammen. Og det er ganske dyrt hvis vi skal bo alene, så sparer vi litt penger. Ja. Men er det mulig å dra noe fotballmessig nytte av dette her? Nei. Jo, mye okay. FIFA. Mye FIFA. Ja, det blir en del FIFA. Det blir mye kos med vin og sånt som er viktig å slappe av litt, vet du. Etter kampen. Ja. Oppgjør i dag, hva slags opplevelse var det for dere? Litt søvndyssende for oss som satt og så på til å begynne med. Ja, det må ha vært en litt kjedelig første gang i hvert fall å se på. Der det var ikke noe passningsspill som satt og ikke noe tempo eller så mye jobbing heller. Så fikk vi en liten pep-talk i pausen og måtte skjerpe oss litt. Og da hevet vi oss et par hakk på innstilling og passningene begynte å sitte og gå litt kjappere og... Da fulgte jo ikke Odd helt med, så da ble det seier. Og så skårer vi, og så er vi mannen bak. På en måte, du skaper muligheten for Jo Inge Berge. Ja, og moro at Jo Inge fikk startet målkontoen også. Så det var deilig å score selv i første gang. Men vi må nok spille bedre på Marienlyst enn det her, etter hvert. For folk er jo skjerpa når de kommer hit, så det her tror jeg kanskje ikke holder. Men vi har et høyere nivå inne. Blir det mer moro på Marienlyst? Det blir mye mer gøy i løpet av våren. Og sommeren, og høsten. Det blir bra. Vi skal spille på Marienlyst. Hæ? Vi skal spille på topp, da blir det sånn.